Hei, jeg heter Kristin Ramsholt og arbeider som papirkonservator ved Riksarkivet i Norge. Lurer dere på hvordan man lagde blekk fra tidlig middelalder? Det har jeg tenkt å vise dere nå. Vi velger en oppskrift fra tidlig 1700-tallet, da man fortsatt lagde jerngallsblekk hjemme på kjøkkenbenken. Utgangspunktet for blekk var nemlig det du ser her. Et slags hus for små vepselarver som ligger omgitt av en syre som kalles galletannin. Men for å finne det, så må vi en tur ut i eikeskogen. Her er det jo faktisk veldig mye eik. Her har jeg funnet masse eikegaller tidligere. Så jeg håper vi kan finne noen nå også. Der har vi en galle der nå. Akkurat. Ser du den? Ja, jeg ser den. Og den vokser på bladet. Den kommer ut av bladet. Sånn, ja. Her er den. Se der, ja. Akkurat. Og så fin den var. Det er som et eple. Ja, helt perfekt. Så. Nydelig. Akkurat, det er akkurat sånn som jeg har sett i bøkene. Der er det en der. Det var det. Nå har vi et fint utgangspunkt for å lage blekk. Ute i skogen så fant vi disse galleplene. Jerngallesblekk er en reaksjon mellom galletannin, som vi finner i galleplene, vann og jernsulfat. Oppskriften sier ta 6 lot gallepler av den fineste kvalitet. Knus disse med en morter, så det blir til et pulver, og legg dette i vann. Vi heller opp i en jerngryte. Og så tilsetter vi vin, vann eller eddik. Så er det viktig å dekke til, så den ikke blir utsatt for unødvendig luft. Så setter vi den nær varmen i 14 dager. Nå skal vi sette den på varmen. Da tilsetter jeg 3 lodd jernsulfat, eller jernvitriol som de kalte det den gangen. Gummi arabicum. Og 10 nellikspiker mot mugg. La det koke til halvparten av væsken er kokt inn. Nå har bunnfallet sunket, så tar vi væsken som er igjen og siler det over i et mindre kar. Ganske kompakt. Så varmes det opp til kokepunkt en gang til. Så tar vi det av varmen og lar det stå i 4 dager. Nå er blekket ferdig, og bunnfallet har sunket.